Jøtus produksjon er basert på skrapjern, og skrapjern er ofte jernbanesviller, eller det kan være gamle vedovner som forurenser som vi tar inn i vår fabrikk og lager nye vedovner av. Vår produksjon er også basert på norsk vannkraft, som jo er veldig bra for miljø. Og Norge er et av de landene i verden med strengest krav på utslipp av partikler, som er et problem for mennesker i hele verden. Så vi kan si at måten man produserer på, gjennom hele fabrikken vår til ferdig produkt ut til forbruker, er miljøvennlig hele veien. Jøtus unike kvalitet på overflate skyldes den støpejernsprosessen vi har når vi lager produktene våre. Vi varmer opp til 1500 grader i støperiet, og da benytter vi en spesiell oppskrift for å få fram den unike overflaten som vi står for hele verden. Jøtus står for norske tradisjoner og verdier. Vi benytter oss derfor alltid av norske designere for å ivareta dette i fremtiden. Det er også viktig at disse designerne da integrerer kvalitetsaspektet som Jøtus alltid har stått for. Så i produktene våre vil du alltid oppleve at det er norske designere som designer produktene med norske verdier og tradisjoner. Det å investere i en Jøtul gir deg mange fordeler. For det første så reduserer du utgiftene til oppvarming, fordi du bruker mindre strøm og olje. For andre så tar du vare på miljøet, da Jøtul sine produkter er veldig gode for miljøet, slipper ut minimalt med partikler. Og for det tredje så får du hygge og kvalitetstid med familien. Vedovnen er det naturlige samlingspunktet i stua, så det å sette seg ned med familien der og ha de gode opplevelsene vil en Jøtul alltid gi deg.